Velkommen til Borgerkonferanse. Andre året vi har Borgerkonferansen, og vi er veldig glad for den oppslutningen vi har i år også. I fjor var det full sal, men da hadde vi to temaer. I år har vi spisset temaet litt mer, og det blir mer historikk fra borgvær og litt fra borge. Så vi håper at de foredragsholderne, vi er veldig glad for det, kommer hit, har noe kunnskap å formidle til dere, og det er ikke i tvil om. Dette blir veldig spennende, så vi som brenner for lokal historie, vi gleder oss til å høre på foredragsholderne. Og vi har også et styre som har gjort en fantastisk jobb, som dere vil høre mer ifra. Om borge og borgværs historie. Så det her blir spennende. Vi prøver å ha programmet kjent av kanskje. Vi prøver å sette av foredragene sånn at det blir tid til noen spørsmål underveis. Eller som avslutning. Så ikke vær redd for å notere dere spørsmål under foredraget, og så setter vi av kort tid til spørsmål før vi går over til neste foredrag. Og så skal vi ha pause med kaffe og kaker. Og det er venneforeningen, Borgvær venneforening, som står for kaffelagringen, og vi selger kaffe med en enorm fortjeneste. Så her skal kassen fylles. Vi tar 20 kroner for kaffe og en kakestykke. Så Bente og Maria, som står ansvarlig for det. Vi gjør alt klart til neste pause. Og så kulturinnslaget må vi dessverre utgå, for han som skulle være den som framførte kulturinnslaget, han fikk en annen prioritert oppgave, og sånn er det. Så da kan du selvfølgelig velge om at jeg skal sømme en sang til deg. Men det har jeg nok også begynt å takke nei. Men det, vi setter av tid til også å ha pause, og vi kan prate litt i lag. Og så er det, dessverre har vi fått avbud fra han Thomas Karlsson fra Nibio. Han skulle snakke om EA og EKAN. Han av nødvendige grunner som var måtte han holde seg hjemme. Men han lovet å komme sterkt tilbake, så vi skal forberede oss sånn at vi setter i gang prosjektet ut på Borgvær hvis alt klaffer. Og han kommer med et videoopplegg sammen med oss, og så kommer han tilbake til neste år. Og blir med oss ut på Borgvær. Men så han dessverre kommer ikke. Det er de endringene vi har i programmet i dag. Og vi er beregnet å være ferdig klokka 14:30, vi skal prøve å holde. Aller først er det Marion Fedre Larsen som skal ha en innlegg, og vi er veldig glad for at hun er i år også, som i fjor. Og hun er jo den som har virkelig vært med og sett Borges historie på verdenskartet. Og det er jo sant, jeg har hatt mange diskusjoner om at det her er verdens største vikinghus. Og det er det. Det finnes ikke noe vikinghus som er fun som er lenger, i hvert fall så er det. Men det, kanskje Maria kan fortelle noe annet. Men det, jeg har frontet det som verdens største vikinghus. Og om vi har klart å reke, eller Vestfogøy kommune i samarbeid med andre museer i Norden, har rekonstruert det her under et fantastisk punkt i Borge. Så vi er veldig stolte med det. Vær så god, Marie. Jeg skal prøve. Ja, ta det. Jeg skal finne foredraget. Nei, det er jo fremdeles det største huset vi kjenner fra vikingtida. Men det finnes altså et lengre hus i Rogaland som er eldre enn vikingtid. Så Det hjelper meg bare med det. Ja, det skal vi prøve. Vær
Ja, takk. Jeg skal snakke litt om fiskeri og sjøfangst i vikingtiden, og kanskje touch litt inn imot tidlig middelalder også, hvis det blir tid til det. Skal vi starte med å vise noen av de arkeologiske funnene som knytter seg mot fiskeri og sjøfangst, og så skal vi prøve å avslutte med å si noe om handel med marine produkter i vikingtid og tidlig middelalder. De første redskapene jeg viser her, det er et funn som er faktisk mye eldre enn vikingtid. Det er fra en boplass i Øst-Finnmark, og denne boplassen den er datert til 1000 før Kristus og frem til 300 etter Kristus. Jeg skal ikke gå så mye inn på de her redskapene, men vi kjenner dem jo godt igjen som fiske- og fangstredskaper. Og formen har jo liksom, den er veldig lett gjenkjennelig, så vi kan på en måte slå fast at så lenge det har bodd folk på kysten, så har havets ressurser vært utnyttet. Det vi finner mest av, altså den redskapstypen vi finner mest av, det er søkka, fiskesøkka. Det bitte lille der nede i hjørnet, det er faktisk et fiskesøke som er funnet på 1800-tallet på Shetland. Og de fleste fiskesøkene vi finner har jo hold i seg, eller de har sånne furer. Og der er det et godt eksempel på hvordan man kunne ha festet søkket til snøret uten å ha et hold i fiskesøkket. Og grunnen til at det er fiskesøkket vi finner mest av, det er jo at det organiske materialet det har råtnet opp. Det må være veldig, veldig spesielt gode bevaringsforhold hvis vi skal finne rester etter snøret, ruset, tegner, sånne ting som har vært laget av plantefiber eller dyresener. Så det som er av stein, det er det vi finner igjen. Så finner vi selvfølgelig litt kroker som kan ha vært laget av bein eller jern. Men der også må bevaringsforholdene være ganske gode for at vi skal finne det igjen. Det er noen unntak. Der hvor det er mudder, der er bevaringsforholdene ganske gode. Så på Dogger Bank, der kan vi finne ganske mye både fiskeredskaper og egentlig andre gjenstander også som ligger bevart i mudderet der. Kommer ofte opp med tråd. Også i ferskvann kan vi finne en del fiskeredskaper som blir begravet i mudder. Men det som er tapt på havet, det finner vi som regel ikke igjen. En annen sånn funnkategori, det er et fast vadbein, et sånt vadbein som vi har festet til båtripa for å dra snøret lettere når de jukser. Og et sånt fast vadbein, det var ofte laget av kvalbein. Og det er et sånt funn som vi kjenner helt tilbake til steinalderen. Og her har vi mange juksa-søker. Mange er laget av stein. Det er også noen som er laget av bly. Og det er en sånn kategori som vi finner mye av fra Vestfold spesielt og på vikingtida. Så har vi også dorkesøker. Og de er litt sånn spesielt utformet for at snøret skal holde seg rett i vannet når du på en måte ror båten og snøret henger etter, så skal det ikke vikle seg opp. Og de har en sånn der konveks, konkav form. Ofte var det potteskår som ble laget om til sånne dorgesøker. Og de eldste boplassene med dorgesøker i Norge,
Det er Toften i Vesterålen og Borg her. Tar du spørsmål til slutt? Eller? Ja. Ja, jeg kan jo ta en reis opp. Det er jo helt rett hvis det... Ja, ja, det er et sett å verske meg. Nå er ikke jeg bort på Doggerbank. Nei. Jeg går ut ifra at det er ganske langt ut. Så jeg tenker på, når du finner søkke og redskaper på Doggerbank, og som har tenkt så langt tilbake i sin tid, så synlig er det for DJ Fiske der. Så langt ut. Doggerbank, det er jo et litt sånn spesielt område. Det er jo relativt grunt der. Og når isen lå veldig tjukk i Bottenvika, så var jo det tørt land. Altså, ja. Imellom Danmark og England så var det tørt land under istida. Og så når isen begynte å smelte, så begynte jo de her perifere områdene å sønke, ikke sant? Mm. Det er sånn at de områdene som ligger nærmest den tjukke isen, de har jo hevet seg, for der var jo jordskorpa veldig sterkt nedpresset. Mm. Mens helt sånn perifert, sånn som Danmark og Nederland, Nordsjøen, altså det her Nordsjølandet som var beboelig under istida, det er jo nå hav. Mm. Så det har både bodd folk der som er nå Doggerbank, og det har vært fiska der også, og det blir tråla en del der nå. Og det er ofte i trålen, som når de drar den gjennom udra, at de får opp en del arkeologiske gjenstander. Så det kan være både etter bosetning og etter fiskeri. Ja. Ja, og i Nord-Norge så ser det ut til at de her fiskesøkene ble mer tilpasset spesielle fiskeslag og spesielle dyp og så videre, allerede fra folkevandringstid, som er før vikingtida. Det skjedde en utvikling og en intensivering som startet i folkevandringstid. Var det? Ja. Lokalt her så kaller man jo ikke for fiskesøkk. Man kaller det for jarstein. Ja. Ja, vi kaller det for jarstein når de er tung. Når det er sånne tunge fiskesøkk. Vi kommer tilbake til det som i hvert fall arkeologene kaller for jarstein om en liten stund. Ok. for ikke sant, fiskesøkker er det så mye det finnes små søkker som kan brukes til stangfiske. Det finnes tunge lysøkker som kan brukes for større djup. Det finnes dorgesøkker. Det finnes veldig mange forskjellige typer, alt etter om du skal sette garn, eller om du skal jukse, eller om du skal feske med stang, eller om du skal være på djupna, eller oppe i overflata, og så videre. Utformingen er veldig sånn forskjellig, da. Et av de problemene som arkeologer kan stå overfor, det er også, når man finner opp sånn som det her, det er også finne ut om det er et barnsøkke eller om det er et vevlat. For de ser ofte veldig likadan ut. Og så har det blitt sånn at finner du noe sånt inne i et hus, så tolkes det som et vevlat, og finner du det ute, i et ferskvann, eventuelt på en stein, etter en plass der garnet kan hengt til tørsk, så tolkes det som et garnblad. Det der med garn, det er litt sånn omdiskutert. En arkeolog ved Universitetet i Tromsø, Bjørn Hebba Hellberg, han skrev sin magisteravhandling om fiskeredskaper i Nord-Norge. Og han foreslår at garnfiske i havet startet rundt år 700, altså noe før vikingtida. Og at det du finner spor etter garn før den tid, enten da var snakk om ferskvannsfiske eller kanskje laksefiske i havet. Og så kommer vi, Terje, til
jarstein og rullevarbein. Dette er også en sånn redskapskategori som Bjørn Helberg har snakket mye om. Og dette var en redskapstype, altså en kombinasjon av redskaper som ble introdusert rundt år 1000. Veldig tunge søkker som kalles for jarstein. Og så i stedet for det der faste vadbeinet, så fikk de et vadbein som rullet over ripa. Og denne kombinasjonen av redskap gjorde det mer effektivt å fiske på større dyp. Det er jo en veldig stor forskjell på yttersiden og innersiden av Lofoten når det gjelder jarstein. For at nordstrømmen gjør at du må ha mye tyngre jarstein på yttersiden enn på innersiden. Ja da, de her søkkene og vekta på søkkene må avpasses etter dybde og strømforhold og så videre. Så derfor har man jo så mange ulike slag av det da. Men akkurat den kombinasjonen med de tunge søkkene og det rullevarbeinet, det mener Bjørn Hebba Helberg at er introdusert ca. år 1000. Og han knytter det også opp imot kommersialiseringen av lofotfiske. Det er klart, det var hele tiden en utvikling. Det var en intensivering av fiskeriene helt ifra folkevandringstid og fremover. Og det var ikke bare i Lofoten, det var også over hele landet. Og så er det de andre deler av verden også. Vi må ha det litt sånn der i mente at det var ikke bare hele Lofoten man drev med fiskeri. Det gjorde man jo rart der det var mulig. Denne intensiveringen, vi skal komme kanskje litt tilbake til da, når vi ser denne intensiveringen i fiskeriet, så kan det jo enten knyttes opp mot en overskuddsproduksjon som ga handelsvarer, men det kan også være et resultat av befolkningsøkning, av folkevekst. For når befolkningen øker, så må du på en måte produsere mer mat for å brødfø befolkningen. Og da må du intensivere matproduksjon. Det er litt vanskelig for oss nå å finne ut hva er hva. Vi har jo også andre funnkategorier enn redskap og fiskeredskap. Og dette er jo definert som en fiskebåt. Den er funnet i Roskildefjorden. Men analyser av treverket viser at den er bygd i Norge. Og vi har jo båter av mange slag. Ikke bare fiskebåter. Vi har jo også, det her er jo et langskip, det her er jo det typiske vikingskipet. Det er en kopi av Vokstad, den er 23 meter lang. Det er ikke en fiskebåt, men den kan romme en god del varer. Det kan ha vært et handelsskip, men samtidig så er det ikke så høyt da. Som de her frakteskipene som vi kjenner fra middelalderen. De har jo dekk som holder varene tørre, og de har jo mye flere bordganger, mye høyere, og kan romme mer varer enn et sånt skip kunne gjøre. Så har vi mange nausttufte som også vitner om den maritime aktiviteten, om også fiskeri. Dette er jo et naust som står der, som ferska. Og det er en kopi av et naust som er funnet på Rennesøy i Rogaland. Det som er litt sånn spesielt, det er at vanlige hus fra vikingtida så har du sånne takbærende stolper inne i huset, men
for å romme et skip, så vil jo de takbærende stolpene bare stå i veien. Så her har du liksom de her stolpene som skal ta vekta av taket videre på utsida av huset da. Dette er et nøst som vi nå har et av vikingskipene til Lofoten i. Så skal jeg si da at nøstene på Vestbogøy, de er veldig godt undersøkt av Bo Gøril Nilsen og også av han Steven Wickler. Gøril, hun har funnet og gjort en del utdanninger og undersøkelser og funnet at det i en del av de her nøstene er spor etter lager og matlaging, eller det er ildsted. Altså, hun foreslår at nøstene har vært brukt som rorbue om vinteren. Tatt ut båtene, satt båtene på havet, og så har de bodd i de her nøstene når de har vært på vinterfeske. Så er det en litt sånn der en tørr tabell, men jeg skal bare lese opp noen tall til da. I 2011, som denne tabellen er ifra, så var det registrert 431 nøsttufte i Nordland, mot totalt 962 i hele landet. Og det er en veldig, veldig stor del av nøsttuften i Nordland. Og av de her 431 som er funnet i Nordland, så er 102 av de her nøsttuften på Vestvågøy. Så man kan jo nesten si at Vestvågøy har Norges største tetthet av nøsttufte fra vikingtid og tidlig middelalder. Og så må vi kanskje si at det er ikke nødvendigvis helt sånn representativt for båtbruken. For om du har behov for å bygge et nøst, det kommer litt an på hvordan forholdene er. Er det liten forskjell mellom flo og fjære? Har du en god havn som aldri fryser til om vinteren og så videre? Så har du ikke det samme behovet for et nøst. Og så er det sånn i enkelte deler av landet, at nøstene fra vikingtid og tidlig middelalder, de vil ha lys så høyt oppe på land i forhold til dagens strandlinje på grunn av landheving, som er veldig forskjellig fra plass til plass, at de er bortpløyd nå. Sånn at det tallet, Det er ikke helt representativt. Det går ikke an å si at det der tallet betyr at det er i Vestvågøy man har fiska mest nødvendigvis. Men det er i hvert fall et stort tap. Skal gjerne ferdig med de her kildene til fiskeri og sjøfangst i vikingtid før vi snakket om handel, og med historiske kilder så mener vi skriftlige kilder. Og den eneste skriftlige kilden vi har som er en samtidig kilde med vikingtid, det er Ottars beretning. Alle sagatekstene vi har, de er fra senere vikingtid, de er fra 1200-1300-tallet, nedskrevet på Island. Og da er man ikke helt 100% sikker på om det som står i sagatekstene gjelder for vikingtid og perioden før de er skrevet, eller om de sagatekstene er farget av tida i dag. Nå ser jeg at jeg har bare 5 minutter igjen. Vi har også en del økonomiske kilder, og vi har en del lovtekster som regulerer fiske og sjøfangst. De er også senere enn vikingtid. Så vi har ikke det her historiske kildematerialet som kan gi oss noe som gode bevis eller godt belegg for hvordan det faktisk var i vikingtid, når det kommer til tall og mengder og salg og den slags.
Men hvis at vi skal avslutte med handel, da. Vi prøver å si litt om hva slags produkter man handler med, hvem man handler med, og hvordan det kan ha endret seg over tid. Nå er det jo sånn at naturgrunnlaget i Lofoten og Vesterålen gir muligheten for en overproduksjon av marine produkter. Altså naturgrunnlaget er så ressursrikt. Så det er alltid en mulighet for at man i Lofoten og Vesterålen kan klare å produsere et overskudd for salg på hav. Og vi må jo regne at det er det rike ressursgrunnlaget som har skapt handelsvarene. Og det er ikke bare fisk. Altså den fisken som ble solgt i vikingtida, den ville jo ha vært tørka. Et veldig godt produkt, var helt 100% sikkert med i skipene når de dro ut på handelsferd. Både som mistet mannskapet, men også som de kunne bytte bort underveis på sin ferd. 5 fisker her og 10 fisker der. Noen fisker byttes bort på et marked, andre gis kanskje til en høvding som gir de beskyttelse i havna si. Og så er det jo også sånn, ikke sant, at Lofoten og Vesterålen er blant de tettest bosatte områdene i perioden, her står den 800-1350, det vil jo si i perioden vikingtid og middelalder, da. Det er jo Ingvild Øye som hevder det, professor i Bergen, og hun har brukt blant annet for å komme frem til det her. Det var et tallfeste, det går ikke an. Vi har ikke et absolutt tall. Vi kan bare si at det var tett bosetning. Brukt blant annet gårdsbruk på Vestbogøy for å komme frem til det da. Så den har jo på en måte slått fast at naturen gir grunnlag for overproduksjon, salg, men det er også en stor befolkning som skal mettes. Og det kan være en forklaring på at du intensiverer fiskeriene gjennom jernalderen og videre frem i tida. Så for å se på mulighetene for å selge tørrfisken, så må man se på fantes det et marked for tørrfisken. Åh, her har vi jo hatt med høvdingen vår som inspiserer kvaliteten. Jeg har jo vært opptatt av om hvordan det er med fiskeriene rundt om i Europa og i våre nærområder og i Norge som sådan. Og det vi ser er jo at det fiskes overalt hvor det er mulig. Vi har en som heter James Barrett, han er en engelsk forsker som er involvert i omtrent alt av forskning på fiskebein. Og lest veldig mange ut av hans resultater da, og artikler. Og jeg har også undersøkt andre plasser og ser jo det at i Østersjøområdet og rundt Nordsjøen så har det vært veldig stor